Velkommen hit, Jon. Takk for det. Det var jo en ekstremt spennende kamp. Det var 6 sekunder igjen. Du lå under, og så har jeg hørt at du bare en mer eller mindre bestemte deg for å koble inn gullgrepet. Hvordan det du husker de siste sekundene? Altså, jeg tenkte at nå leder han 1-0 og blir dømt ned. Hadde vært jeg som hadde blitt dømt ned og ledet 1-0, så tror jeg hadde hatt litt problemer med sånn psykisk. Ja, så jeg måtte spille litt på det, at nå har han litt problemer. Men selve grepet, det var ikke noe bedre forsøk det enn de andre forsøkene jeg hadde. Det var bare det at han klikket litt, tror jeg. Han mistet hodet litt. Ja! Der i det avgjørende sekundet! Det var litt fortsatt usikkerhet om hvorvidt om det poenget var tellende. Mm. Så var du sikker på seier, eller? Nei, det var jeg absolutt ikke. Fordi at de skulle gå gjennom sånn videoopptak etterpå. Og det var for å se om hvorvidt du var ja, fortsatt og, inne, eller? Ja, og det var inne på 1/100 sekund. Ja, ja, det var jo nedpå der, ja. Ja, det var det. Treneren din hoppet jo inn i ringen ganske tidlig, og han var jo 100% sikker. Nei, jeg tror ikke han var egentlig 100% sikker, men jeg tror han spilte litt på å legge litt press på dommerne og vise at det her var seier, ikke sant? Ja. Så, ja. Russeren Alfred tok det jo ikke så veldig pent det å tape for deg. Enset du noe av det i det hele tatt der i din seiersrus, eller? Jeg så litt, men jeg har sett mest på TV etterpå. Han ble jo sittende, så... Jeg var helt fortvilet. Det tok lang tid før han godtok det, tror jeg. Du valgte jo å feire seieren din med en salto. Klarer du en sånn en i dag? Nå er jeg veldig mye, har jeg plaget med en del skader, så jeg tør rett og slett ikke. Vi får se om vi kanskje kan finne en stand-in til etterpå. Ja. Er du klar for å rekonstruere denne fantastiske bragden? Ja, vi får gjøre det. Ja. Til å rekonstruere dette, så har vi med oss... Jon Rønningen, Norge. Lars Rønningen, Jons lillebror og stand-in på Salto. Ronny Sigde som trener Øystein Davidsen. Og Johan Alfred Termerkic. Johan Alfred. Alfred. Armenia. Jon, dette ikke noe mulig å ta for deg, men sekundene tikker inn i sin favør. Det bare 7 sekunder igjen av kampen. Så umiddelbart så merker jeg at dette en veldig sånn ubehagelig stilling å ligge i med så lite klær og andre menn, er det? Ja. Ja, vi tenker ikke så veldig mye på det vi bryter av, da, men det kan gå til andre. Alle får tenke på det. Det er, er det fare for å liksom at du... Jeg klyper meg, altså. Ikke akkurat i den stillingen, men hvis du hiver deg ned, så tar jeg tak her nede. Der ja, riktig! Og da kan det hende at du får... Det har jeg opplevd noen ganger. Jeg har aldri gjort det, men... Ja, du gjorde det jo akkurat nå. Nei... jeg var ikke borte. Jon er rutinert, prøver å samle litt krefter til det siste forsøket for... Termitian står ikke stille, han vet at det handler om. Bare skift nå, så klarer han det. Jon, kan du få han med seg? Kan du få han med deg, Jon? Ja! Der i det avgjørende sekundet! Der i det avgjørende sekundet! Han får poeng for det! Han får 2 poeng! Han vinner kampen i det avgjørende sekundet! Og 0 sekunder igjen. Man i tvil. Massepresidenten, han mener, som sidedommeren, at Jon skal ha 2 poeng.